Newtons andre lov. Den er dere nok godt kjent med fra før, sikkert kanskje helt tilbake til ungdomsskolen, og ikke minst i fysikkfaget dere har hatt. Men Newtons andre lov, den er også veldig viktig når det kommer til å modellere mange systemer, og ikke minst da mekaniske systemer som vi skal se på nå. Så vi er vel verdt å ta litt repetisjon med den, og minne oss litt på hva den loven sier, og hva vi kan bruke den til. Så den sier, hvis vi skriver den på den formen man som regel ser, den sier at massen til et legeme eller et objekt, M, ganger dets akselerasjon, er lik summen av kreftene som virker på legeme. Og da bruker vi ofte, eller tidvis i hvert fall, denne store sigmaen til å symbolisere at vi summerer over alle kreftene som virker på dette legeme. Vi skal senere se at man også kan ha det stille på en lik måte, hvor at man skriver at i stedet så er det det samme som at endringen i systemets bevegelsesmengde P, som er det da samme som masse ganger hastighet, er lik summen av kreftene. Og det er jo da tidvis greit å gjøre det hvis man da har systemer hvor det er at massen også kan variere. Det kan jo skje, ikke sant? Man kan ha en romrakett, og den bruker opp rakettfuelen sin. Jeg kommer ikke på hva det heter på norsk, det er en lang dag, men uansett, dere husker helt sikkert hva det heter. Drivstoffet, rakettdrivstoffet, bruker opp det underveis, og da vil jo massen endre seg, men vi vil uansett ha at dette forholdet skal holde forbli. Newton har jo to andre lover, så den første loven hans, den sier jo bare det at hvis summen av kreftene som virker på legeme er lik null, så de balanserer hverandre, derfor kan vi til en viss grad også tenke på Newtons andre lov som en balanselov. Så hvis summen av kreftene er null, jo da må masse ganger akselerasjon være lik null, og vi antar jo som regel det at massen ikke er lik null. Så det blir det samme som at hastigheten til objektet, som vi bruker V for velocity, den forblir konstant. Hva betyr det? Jo, det betyr, er det ikke summerer alle kreftene som virker på legeme til null? Jo, da forblir legeme i den, holder den hastigheten hadde, eller det forblir i ro hvis da hastigheten var null. Lov nummer tre, den sier jo det der at enhver kraft har en motkraft. Så for eksempel hvis du har en vegg her, og du tar hånden din og trykker på denne veggen med en eller annen kraft, så vil veggen igjen trykke tilbake på hånden din med en motkraft, som jeg bruker der F tilde da. Den går motsatt vei. Skulle det være et scenario at du trykker mer på veggen enn til veggen trykker på deg, jo det betyr da at da må jo ifølge Newtons andre lov, så er ikke summen av kreftene på hånden din null. Med andre ord, hånden din må da bevege seg innover i veggen, altså du er sterk nok til å deformere den veggen. Så det er jo også en nyttig ting å tenke på. Statikkens verden er det veldig viktig, se på krefter mot hverandre, men det kan også være noe man tar hensyn til når man utleder dynamiske modeller. Så Newtons andre lov er det vi skal se mer på nå. Så litt mer formelt da, så sier Newtons andre lov følgende, nemlig at, skal jeg bare fjerne pennen her, at bevegelsesmengden til systemet, som vi gir betegnet med P, og her er jo også denne pilen for å betegne at det kan ofte også være en vektor, altså P er lik det samme som M ganger V, kanskje jeg skal skrive det bare for å være på den sikre her, P med, hvis det er en vektor, er lik masse ganger hastigheten V. Endringen i bevegelsesmengden, eller endringen da i masse ganger hastighet, er lik summen av kreftene som virker på legeme, eller objektet da, som jeg skrev her, men legeme er det enda mer formelle. Så hvis massen til objektet er konstant, så er det jo ingen, når vi tar ut det derivatet her, så er det jo ingen endring i massen, så dermed sier Newtons andre lov at dette forholdet her må holde, altså masse ganger derivatet av hastighet, akselerasjon, er lik summen av kreftene på objektet. Som sagt, det her er da ofte også vektorer, for at det er ikke ofte bare det at, så for eksempel hvis vi har en kasse, så hvis den har en kraft der, så kan du tenke, ok, da har vi jo bare en endimensjonal kraft, den virker i denne retning, så kassen kan bevege seg med posisjon den veien, så vi har kraft på den. Men hvis det her er en kasse i det tredimensjonale rom, så kan vi også ha en kraft som beveger den denne veien. Så hvis det her er langs PYX-retning, så vil det her da, en kraft her, så
Så det her er en kraft som beveger langs x-retning. Det her vil da for eksempel være en kraft som beveger den langs y-retning. Så da har vi også en endring i posisjonen pz. Og så har vi kanskje også da en y-retning som da går inn på den måten her. Så en fy. Og da vil jo da bevegelse i y-retning være den veien. Så med andre ord, det her kan også være for høyere dimensjoner. Vi vil som regel kun tenke på én dimensjon, altså vi har igjen en boks som vi kan skubbe én vei. Så den kan gå denne veien, eller den kan gå motsatt vei, men ikke nødvendigvis opp og ned og den type ting. Men uansett, det er greit å være klar over også at den holder i én, to, tre dimensjoner, og for så vidt du kan også finne på å skrive ned høyere dimensjoner, men det skal vi holde oss unna i faget her. La oss ta et lite eksempel, et veldig enkelt et som sådan, nemlig en kasse på en skråning hvor vi har kinetisk eller tørr friksjon. Så da har vi kassen her i grønt, den er plassert på en skråning, og den har helning alfa grader. Alfa er som regel et tall i radianer. Og det vi vil finne er da, hva er bevegelsesligningen, eller hvordan beveger denne kassen seg her, når den bare er påvirket av tyngdekraften. Det er den store G-en her, og en eller annen friksjonskraft, FIF. Så med andre ord, vi er ute etter bevegelsen på denne kassen. Den har da en posisjon XP, så vi sier det hvor langt opp er denne, og hvordan den vil endre seg. Jo, dens dobbeltderivat, altså akselerasjon. Så akselerasjonen er bare lik XP dobbelt dot. Og da vet vi fra Newtons lover at Newtons andre lov spesifikt. Så masse ganger akselerasjon, det er da summen av kreftene som virker på denne kassen, men bare da i retningen som er parallell med bakken eller skråningen. Og hva er de kreftene? Jo, det er blant annet friksjonskraften. Jeg kan skrive den. Den er jo da, hvis vi antar at positiv posisjon eller akselerasjon nedover, som er naturlig, så drar den oss i motsatt vei. Jeg glemte subskriptet der. En annen, den som faktisk får oss til å eventuelt gå nedover bakken, jo det er da den delen av tyngdekraften som er vinklet nedover her. Og hva er det? Jo, det er den vi ser her. Så jeg har gjort litt for enkelt, jeg har brukt litt trigonometri til å finne ut at den vinkelen alfa her, den vil også tilsvare denne vinkelen her, når vi drar da en linje ned fra massesenteret til boksen, som blir vinklet rett på skråningen, altså vi har en rett vinkel her, ikke sant? Så det da, vi må finne hva er denne andelen her av tyngdekraften. Og vi vil gi den et symbol da, for å indikere at det er den som er parallelt med bakken, den kraften som er parallelt med bakken. Så da tar vi to barer. Og i motsetning så har vi også en kraft som går ned her. Det var en veldig stygg linje da, men den som går fra ned hit, altså den kraften som presses vinkelrett på bakken. For å indikere det så bruker vi da G, også dette symbolet her, for å vise at den er vinkelrett. Og det er kanskje ikke så vanskelig å legge merke til, at den må ha samme størrelse som normalkraften mellom kassen og bakken. Og det skal vi bruke for å regne ut friksjon. For vi skal si at friksjonen, kan ta den ene her, friksjonen som virker på kassen, og vi trenger ikke å bry oss om noe fortegn nå, nå bare ser vi på størrelsene, jo den har størrelse, en eller annen friksjonskoeffisient, som vi gir symbolet mu, ganger da normalkraften. FAN mellom da kassen og bakken. Og det er kanskje ikke så rart, altså hvis det er null normalkraft, så ligger jo egentlig boksen og flyter over, det er ingen kontakt mellom bakken og boksen, og da bør det jo være null friksjon. Men hvis boksen er veldig høy vekt og presser veldig mye ned på bakken, så er det veldig høy friksjon. Og hva er normalkraften? Jo, ved å ikke tenke på fortegn, så har den da det samme verdi som den her vinkelrette delen av tyngdekraften, som er G bar, eller perpendicular, som man sier på engelsk, perpendicular, men den er da den vinkelrett symbol. Hvor mye utgjør den i forhold til symbolet G? Jo, det er jo den delen her, så det må være det samme som hele tyngdekraften ganger kosinus av vinkelen alfa. Ikke sant? Og hva er G? Store G, altså tyngdekraften, jo det er jo bare da massen til kassen ganger tyngdeakselerasjon, og så har vi da kosinus. Dette, altså da. G er bare lik M ganger G. Vi mangler da én ting, jo det er denne parallelldelen, for å vise hvor mye kraft som faktisk er parallelt med skråningen.
Så det er da G, to streker for parallell. Det igjen er da store G ganger G. Men nå har vi sinus, for det er den delen her, ikke sant? Så det er trigonometrien vår. Bare for at jeg glemte å skrive store G her, så har vi den. Sånn. Ok, så da mangler vi jo bare den. Vi har den her G-parallellen her. Det er den som får eventuelt kassen til å skli nedover. Og hvis vi da setter inn, så har vi for den at den var da lik M ganger G ganger sinus. Tett, nei, tett da skriver jeg nå. Da blander jeg litt her. Jeg har gjort det før også, beklager. Sikkert mange som ble litt forvirret her, men det betyr bare at dere følger med. Sånn. Jeg er vant med tett av forvinkler, vet du. Da blir man lett forvirret. Mens, og det her er hvor da vi får inn fortegn, så ser jeg at minustegn der, og det er jo for at når vi har tegnet, så ser vi at friksjonskraften den virker i negativ retning. Mens den her G-bar, den virker nedover. Så dermed trekker vi fra friksjonskraften, og den har bare størrelsen vi fant nede her. Altså den var bare like mg, dropper jeg produkttegnet, cosinus, theta. Og det vi kan se nå, at vi har m på alle sidene, så hvis vi deler på m, så står vi at akselerasjonen til kassen er lik g. Den kan vi faktorere ut, så har vi sinus, sinus og cosinus der, sinus. Oi, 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 se, jeg skrev jaggu meg nok en gang tett da. Ikke bra. Alfa er det vi har der. Sinus alfa minus cosinus av alfa. Åja, oi, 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 meg noen mange feil. Glemte jeg en mu for friksjonskoeffisienten. Beklager igjen. Så den skal jeg ha en der. Altså, det der er den muen som dukket opp fra friksjonskoeffisienten. Det var mye små feil her. Ikke bra. Uansett, da har vi funnet ligningene som vist her for denne boksen. Det er noen ting å merke seg da, at for eksempel, vi vil ikke det at friksjonskraften, vi må aldri ha det at størrelsen på friksjonskraften, som bare indikerer det, altså absoluttverdien av den, kan ikke, ja den kan for så vidt være lik, men den kan ikke være større enn denne G-bar. Hvorfor ikke? Hvorfor hvis denne var større, altså sånn, så ville jo da kassen begynner å akselerere motsatt vei. Og friksjon får ikke, skaper ikke bevegelse i seg selv, det er mer den tar vekk energi. Så det er noe verdt å tenke seg på, at med andre ord, den her har egentlig en øvre verdi som er alltid større enn den. Og da kommer det jo inn noe som heter for statisk friksjon, som vi også skal se på en annen gang, hvor man da også, hvis boksen står i ro, så kan det kanskje at man trenger litt mer dytt i starten for å overkomme den statiske friksjonen. Og så må man bare opprettholde en kinetisk friksjon som alltid er litt lavere enn statisk. Men det skal vi ikke se på akkurat nå. Nå tenker jeg vi skal se på noen viktige størrelser da, som ofte dukker opp når man jobber med Newtons andre lov, som kan være verdt å huske på. Så den første her, det er en lineær fjær. Og den, hvis vi husker Hooke's lov, så sier den at fjærkraften, den kan du skrive opp her da, så hvis du har noe, da må jeg faktisk huske å ta med pennen min. Sånn, og så har vi noe sånn zigzag-symbol her. Og så sier vi at den fjæren, den er presset sammen. Hvor mye den er presset sammen, det tilsvarer en lengde delta P. Så hvis delta P er lik null, så er det ingen kompresjon i fjæren, altså den er i ro, i hviler. Så da sier Hooke's lov at hvis dette er en lineær fjær, jo så er kraften som er lagret i fjern, det er egentlig potensiell energi, ikke sant? Du trykker den sammen, men når du slipper den, ja, da frigjør du den kraften. Jo, det er lik en eller annen fjærkonstant K, og den er dimensjonen Newton delt på meter, ganger da hvor komprimert denne fjæren er. Og det går også an å bruke, hvis det er holder, å finne energien, den potensielle energien som er lagret i fjæren, for en gitt sånn komprimering ved den formelen der. En annen veldig vanlig ting, det er en såkalt lineær demper. Typiske måter å tegne det på, skal jeg se om jeg husker det selv da. Det er noe sånt, og så har du en sånn type ting som representerer et stempel på en måte. Og den er litt motsatt, den er ikke så veldig avhengig av posisjoner, den er av hastigheter. Så du har en eller annen dempningskonstant D, og en eller annen hastighet. Her ser det som jeg har blandet fælt. Jeg skulle ha tenkt på H for hastighet, men her skal det være V.
Så da har vi at den kraften som virker når vi for eksempel presser sammen, så hvis vi får en at den hastigheten går i denne retning, så vil da det være generert en kraft motsatt vei fra demperen, altså den prøver å motvirke bevegelse, og størrelsen med den kraften er det ganger V. Dere husker jo også sikkert uttrykkene for kinetisk energi til et legeme, så hvis vi har for eksempel en ball, og den beveger seg nedover i denne retning her, så den har masse m, og den beveger seg ved en fart. Jo, da er den kinetiske energien til denne ballen eller kulen eller hva det nå er, den er gitt av en halv m ganger v i annen. Mens hvis vi da har denne ballen oppe her og ned hit til bakken, så er det en høyde h. Og vi vet tyngdekraften, vi er som regel på jorden, hvor den er akselerasjon for tyngdekraften er 9,81 sånn ish, meter per sekund i annen. Så da er potensiell energien fra høyden den er over bakken gitt av det følgende. Og hvis den starter ro, vi slipper den, så vil jo den potensielle energien bli omgjort til kinetisk energi. Så det regner jeg med var repetisjon, men det er jo viktig å huske på disse størrelsene her. Så la oss se på nok et eksempel da, hvor vi bruker disse kreftene fra masse, fra fjærer og fra dempere. Så spesifikt, her har vi to koblede massefjærdempersystemer som vi ser her. Så den ene tralle den har da, er festet i en vegg, og imellom denne veggen så er det en demper med dempningskans D1 og en fjær med dempningskans K1. Men den er igjen på andre siden festet til en annen masse eller en tralle med en masse M2, og imellom dem så er det nye fjærer og dempere. Så vi har da at det virker også en kraft, så for eksempel det er noen motorer, jetmotorer for eksempel, som virker på denne M1. Vi kan tenke at de kan gå i begge veier, og tilsvarende vi har en kraft F2 som kan virke på masse nummer 2. Vi også antar at hvis P1 er 0, så er vi i utgangsposisjonen til fjør nummer 1. Altså med andre ord, da er det ingen kraft fra fjør nummer 1. Mens hvis både P1 er lik 0 og P2 er lik 0, eller en spesifikk differanse mellom dem er lik 0, så P1 minus P2 er lik 0, jo da blir også den potensielle kraften fra fjæren, den blir også lik 0. Så i motsetning til stad så skal jeg bla meg gjennom, jeg har allerede egentlig satt opp kraftbalanse her. Så det sier det at kraften som virker fra fjær 1, så den som kommer fra fjær 1, den ga vi navn FK1, pluss kraften fra demper nummer 1, den virker denne veien, er de som virker positivt på kraften på trall nummer 1 i tillegg til denne her kraften for en motor. Motsatt vei så har vi flippet fortegnet, for at da har vi også kraften som da virker fra demper nummer 2. Den har, antar vi har pil, den blir D da, D2. Så har vi den veien her, her har vi F av K2. Og for at da vi skal ha kraftbalanse, så må vi jo da ta den virker negativt på den første massen. Så massen ganger akselerasjon til den første har følgende uttrykk. Siden disse blir trukket fra på den første, så legger vi den til i balanseligningen til den andre. Så nemlig da er den eneste kreften som virker på den. Vi har ikke noe tyngdekraft eller noe sånt her, de er bare på det horisontale plan. Så da virker det på da kraften fra den fjær nummer 2 og fra demper nummer 2, og da denne her pådraget F2. Så nummer 1 da, hva er kraften fra F2? Fra den første fjæren, la oss se på det. Jo, det er hvis vi presser inn, eller hvis vi drar denne her, hvis tralle nummer 1 beveger seg i en retning P1, så vil vi jo strekke ut fjæra, og da vil jo faktisk kraften gå denne veien, ikke sant? Så den vil trekke oss tilbake igjen. Og hvis vi presser inn trallen sånn at P1, da blir jo den negativ. Så P1 vil jo bortenfor her, her vil P1 være negativ, mens større enn her så vil P1 være positiv. Så med andre ord, da må vi bytte om fortegn. Så kraften fra den første fjæren, jo det er bare da minus fjærkonstanten ganger P1. Demperen, altså denne her, er litt på samme måte. At hvis vi har en positiv hastighet denne retningen her, så beveger vi oss og strekker vi ut demperen, og da må den gi en negativ kraft. Mens hvis vi faktisk beveger oss motsatt vei, altså vi har en negativ hastighet, jo da presser vi inn demperen, og den vil ha en kraft som beveger seg motsatt vei. Så derav har denne formen minus D1 pluss H1.
Hva med disse to, da, som vi da dukker opp her? Så det vi enklest kan gjøre for å finne kraften fra demperen og fra fjær nummer to, det er å anta at okay, tralle én, den er i nullposisjon. Hva skjer så med tralle to når vi beveger den? Jo, da har vi egentlig akkurat samme scenario som med den første trallen og de to første demperne og fjærene. Nemlig hvis vi drar ut, eller den tralla beveger seg denne veien, så P-en øker og hastigheten øker. Jo, da strekker vi ut fjær nummer to, og vi strekker ut demperne, så de vil prøve å motvirke motsatt vei. Går vi andre veien, altså hvis vi beveger oss sånn, da presser vi inn fjæren, så den vil da prøve å ha en motkraft den veien, og tilsvarende demperen vil motvirke hastigheten og gå den veien. Med andre ord, vi har egentlig akkurat samme scenario som vi hadde for fjæra og demperen her. Og det vi da egentlig trenger å tenke at disse er jo relativt til fjærehastigheten, og desto større trallen er, eller desto nærmere den er M2, jo desto mer komprimert får vi fra venstre. Så det vi da får i forhold til fjær nummer én, er rett og slett det at istedenfor her som vi hadde P1, så har vi nå P1. Vi har minus P2. Nei, jeg betaler her, unnskyld meg. Så her er vi, og hvis vi tar vekk P1 er lik null, ikke sant? Den er lik null, så ser vi at da får vi egentlig akkurat samme som vi fikk her. Vi fikk minus K2 ganger P2. Men for å sørge for det at faktisk denne må øke hvis tralle nummer én er nærmere nummer to, så må vi ha det at differansen nå er P1 minus P2. Og for demperen så er det egentlig akkurat det samme, bare nå bytter vi ut da med posisjonene, med fjærkonstanten, nei, med hastighetene, H1 og H2. Og da kommer jo de motsatte tegnene oppe her, da, siden vi hadde motsatt fortegn for dem. Så bare for å forvirre dere, dere får sette på pause for å sjekke, men at det vi kan gjøre da, er at vi kan få systemet over på tilstandsform. Så vi definerer x1 og x2 som posisjonen til tralle 1 og tralle 2, og tilsvarende x3 og x4 som posisjonene til hastighetene deres. Så har vi to pådrag. Vi har da de kreftene vi kan påvirke trallene med, U1 og U2, som vi tar da, det er bare F1 og F2. Og det vi da kan gjøre, er å skrive systemet på følgende form. Altså det her er bare da den typiske x dot pluss a x pluss bu. Så a er denne matrisen her. Her har vi tilstandsvektoren vår. Her har vi b. Så dere kan prøve å sjekke dere selv. Det er noe dere må ha i fingertuppene og være i stand til å gjøre selv. La oss se på et siste eksempel, nemlig det å sette opp bevegelseslinjer, eller dynamikken, til en såkalt kartesisk robotarm. Så det er den lille saken vi ser her. Den består av tre ledd, og også da fire masser. Så først så har vi et ledd nederst her. Her kan vi påvirke med en kraft, la oss bruke den U1, som gjør at avstanden her Q1 kan øke eller synke. Med andre ord, vi flytter på det leddet her. Tilsvarende her kan vi påvirke, sette på en kraft, kan ta en her, en kraft U2 som beveger. Det kan for eksempel være et stempel da, som øker eller synker lengden Q2 mellom disse to boksene her. Og derav flytter på det leddet her og det her leddet. Vi antar at alle de svarte strekene her, de er helt stive og faste, bare så det er sagt. Og til slutt, vi kan også påvirke en kraft som får utslag i et stempel her, U3, som da beveger denne massen her. Så den her kalles en kartesisk manipulator, for at vi kan da skrive at punktet til denne her ballen her, den har x, y og z-posisjoner, hvor x, y og z har ikke noe med tilstanden og utganger å gjøre nå, men det har med såkalt kartesiske koordinater. Så det er det typiske koordinatsystemet dere har sikkert sett før. Så da, med andre ord, altså vi måler langs denne vakre aksen her, så mangler vi x-retning. Langs denne har vi y-retning, og oppover der har vi z-retning. Der var da forsøk på piler, bare så det var sagt. Så det vi vil da finne er, gitt disse pådragene her, hvordan vil de kunne endre dynamikken til denne her tingen på slutten her? Så den røde her, som er en eller annen masse, det kan for eksempel da være en griper eller et sveiserobot som er festa på denne roboten vår, som vi bare kan da styre opp og ned, bruke denne, høyre, venstre langs denne, eller langs y-aksen, og langs x-aksen, altså inn og ut da, på denne veien her, med å bruke U3. Og vi vil finne hvordan dynamikken til denne her er. Så for å gjøre det enkelt da, så kan vi da anta bare, ok, x, y og z-posisjonen til dette punktet her, jo det kan vi egentlig skrive om i forhold til disse Q-ene.
Så for eksempel X, det er jo den retningen bortover her, ikke sant? Hvilken er det som beveger seg bort der? Jo, det er Q3. Så det er denne her lengden her, ikke sant? Det er den eneste, hvis vi beveger Q1, Q2 og Q3, så er det bare vi beveger Q3 at vi vil endre langs X. For Y, det er langs her. Det er Q2. Og til slutt, sett posisjonen til denne verktøyet, eller hva vi har festet på enden av roboten. Jo, det tilsvarer da bare Q1, som da gir retningen opp og ned. Så det er da lengdene som er mellom disse leddene her, for eksempel utslag på stempler, de tilsvarer, jeg sa forresten at de lengdene var konstante, det er de ikke, kan variere som stempelutslag. Beklager den hvis noen ble forvirret av det, det har jeg god forståelse for. Så uansett, vi vil da finne hva er dynamikken til denne posisjonen eller til denne banen på slutten ved hjelp av Newtons andre lov. Det er tingen vår. Og vi vil anta det at alle masser som inngår i systemet her, det er de vi ser. For eksempel all massen til den første delen, den er samlet her. Lenken imellom, eller stempelet, det antar vi har null masse, sånn at all annen masse for den andre dukker opp der, og den her. Så når vi beveger systemet, så vil den masse nummer 1, 0, den vil alltid stå i ro, den vil aldri endre seg. Masse, denne her massedelen her, den vil bare endre seg når vi forflytter første leddet, altså den Q1 beveger seg, da vil M1 bevege seg, men det vil også M2 og M3. Når vi beveger Q3 frem og tilbake, vi setter et eller annet pådrag Q2, så vil både M2 bevege seg igjen, og M3-massen vil bevege seg. Og det må vi da ta hensyn til. Så la oss starte da med dynamikken til X. Så da har vi akselerasjonen til x-posisjonen, jo det er da bare dobbelt dot. Kunne også skrive a underskript x, kan jeg jo bare gjøre det her, samme a, bare for at hvis dere vil være sikre på akselerasjonen, så a sub x, og da vil y dobbelt dot være lik a sub y, ikke sant, og så samme for z. Dere skjønner poenget. Så hvis vi beveger Q3 da, hvilke masser er det som blir påvirket? Jeg tror kanskje jeg skal flytte den enda litt lenger ned, så jeg har bedre plass. Så hvis vi beveger dette leddet, hvilke masser blir påvirket? Jo, bare Q3. Disse M1, M2 og M0, de blir stående i ro. Så da har vi bare M3 foran der, og den eneste kraften vi antar, vi tenker den her er det ikke noe tyngdekraft eller noe den slags som fungerer. Den peker for øvrig ned her. Det eneste som da påvirker den, jo, det er U3. Så gjør vi tilsvarende da, for Y-posisjon. Hvilke masser er det som skjer når vi beveger Y? Y var jo lik Q2, altså den her. Så når vi beveger dette utslaget frem og tilbake her, jo da vil vi bevege både på M2-massen og M3-massen. Så da må vi ha både M2 og pluss M3. Hva er det som påvirker denne da? Jo, hvis vi antar alt er stivt, så vil ikke tyngdekraften ha noe å styre med her heller. Så den eneste som påvirker denne, jo det er denne her. U2-kraften som vi setter, altså utslaget eller kreftene vi presser på stempelet for eksempel. Da kan du også gjette deg sikkert litt til hva den siste er, den som er opp og ned. Jo, da beveger vi både masse 1, 2 og 3, så da har vi M1 pluss M2 pluss M3 ganger Z dobbelt dot. Den også vil jo påvirke av U1, så hvis vi øker kraften, så vil vi jo at det øker opp. Men her har vi også tyngdekraften som virker på, og den vil jo ha en negativ virkning, og den har også vil påvirke alle disse massene på slutten. Så den har bare følgen for massen. Totale massen til alle leddene ovom, som er opphøyt etter det første leddet, ganger akselerasjonen fra tyngdekraften, altså den som er tilnærmet 9,81. Så rett og slett, da har vi egentlig utledet bevegelsesligningene. Vi kan jo dele på disse massene på begge sider, sånn at vi for eksempel her vil få x dobbelt dot er lik denne ax er lik 1 over m3 u3. Og vi kan gjøre det for de andre, for eksempel massene her, vi kansellerer der og vi får delt på der. Det kan dere leke med, kanskje kan dere prøve å skrive det om på tilstandsstrømform, det er en fin oppgave. Så det var den kartesiske robotarmen, en relativt enkel sak. Selvsagt hvis vi skaper med litt sånne roterende ledd sånn, så hadde det blitt mye vanskeligere, men det skal vi ikke se på i dette faget her.